God dag alle sammen. I dag skal vi ned og sjekke våre minkfeller igjen. Jeg skal legge inn noe abbor. Det er det jeg skal gjøre. Nå skal vi se om det er noe som ligger i disse fellene. For jeg vet at det er fortsatt en del mink rundt her. Og så skal jeg da bytte kort i disse viltkameraene mine. Det blir spennende å se om jeg har fått fanget noe dyr på film. Så, nei, vi går bort og ser vi. Som dere ser, nå er jo våren på gang. Og her har vi fella mi. Og den flytter jeg litt lenger opp i skråningen her, for nå tror jeg vannet kommer til å stige litt opp her. Flytter det, det gjør tingen. Men den er fortsatt spent opp da. Den er ikke utløst. Som du ser, bare flytter jeg litt lenger opp i litt lenger vekk fra vannet her. Nei. Det er ikke noe åt igjen her. Her er minken vært å rappe av åpa mi altså. Så når mys har vært her, så ligger alltid noen rester igjen da. Ja, nå legger jeg i hvert fall en abbor igjen her. Så får vi se da om jeg tar en mink her nå. Så utløser mekanismen, den er litt skjev der da. Men det var så litt vanskelig å få spent den opp, synes jeg, så jeg rører den ikke nå. Så det kan være da at minken har gått forbi her da. Ikke tråkket på plata. Men det, jeg synes at det er litt bemerkelsesverdig. Men ok. Nå lar vi bare være her. Så setter jeg på lokket igjen. Sånn. Da skal den være klar. Som dere ser, den begynner å bli litt sliten den også. Jeg skal nok ta opp disse feltene her. Og reparere noe. Nei, vi går bort til neste. Så ser vi om det er noe der. Ja, ja. Nå nærmer vi oss den røde kassa mi. Som dere ser. Så ligger den i vannet. Og fella er utløst. Fella er utløst, ja. Åh. Ser du hva på? Kunne jeg tenke meg det at jeg måtte flytte den. Skal vi nå? Sette den. Flytter litt unna her. Nå setter jeg den oppi her. Det er sånn trygt. Men det blir spennende å se da. Hva som har gjort at den er utløst. Minken har kommet her, og så har den gått gjennom fella. Og så på vei ut igjen. Med åta i kjeften. Og så har fella gått av. Og så har den fisken, den har blitt kroka. Mens minken har ruslet videre. Ja.
Jeg ser nå at han er ganske sliten, den der fella mi her. Nå lar jeg den stå der, og så tar jeg, så legger, noe, legger jeg en abbor oppi her, ja. Sånn. Men fella må jeg ta med meg hjem, og så få spent den opp. Jeg tok ikke med meg dette jernet, vet du. Men jeg tror jeg skal bytte fella også, sånn at å ta en som er behandlet. Jeg skal gjøre det. Nå skal jeg flytte det kamera der også. Jeg skal flytte det, og så plassere det bort til treet der. Men nå kan jeg faktisk bare la den stå her, ja, og så lokke til seg noe mink, og så kommer jeg ned en dag, og så tar jeg og setter opp en annen felle her. Da setter jeg på lokket. Skal vi se da. Hvordan er det med revebåsen vår? Der er den. Den er jo ikke noe. Men i dag er det siste dagen. I morgen så er det slutt. Men vi spenner den ned, og så tror jeg skal legge den åta her et annet sted. Der som jeg pleier å ha åte gjennom sommeren, våren, sommeren og høsten. Legger det som er igjen av høna her. Skal jeg ta ut kortet fra viltkamera der. Skal vi se om vi har, da kan vi se om, om det har vært noe dyr da. Inn på den plassen her. Så det er en del rester og sånt som ligger her. Og den skal jeg også ta ned og få gjort noe mer med. Vedlikeholdt den litt mer på, ned på gårdsplassen, tenker jeg. Så, men vi får ta med oss høna. Se om vi får løsnet mekanismen her. Der. Der ligger godsakene. Nå skal vi se om det er. Ja da. Dette er godteri. Dette er godteri for andre fugler og dyr. Det er en del fugler oppi her. Vi har en hønsehauk her, og vi har kråke og skjære da, selvfølgelig, som er og rydder opp i skogen. Så, nei, vi går ned til åteplassen, vi. Så ser der. Så nå har jeg deaktivert denne fella her da. Så skal jeg ta med det kameraet der. Ja, her har vi åteplassen min. Så skal jeg sette fast den høna her. Der har vi satt den fast. Ser du? Det har vært litt liv her. Her har vi jo, her har vi fått rensa litt opp her da. Dette er noe bein fra noen av de gamle hønene som lå oppi her. Det er resten av åta. Så har jeg kamera der da. Så jeg skal ta ut kortet. Og så har jeg jo der også da, en babykål. Ja, nå har jo vi fått renset opp litt rann.
Jeg har tatt med meg en av de der fellene da, som du ser. En i fella har jeg toppet opp igjen her. Og der nede skal jeg sette opp en ny felle. Og så får vi se hva som er på de der viltkameraene mine her da. Åta ligger her. Nå er den klar til å lokke til seg rev og alle dyrene som går rundt her. Og så når jakta begynner på reven 15. juli, så sitter Jan Thomasen inne i kroken der, klar for å knørte den. Inntil videre så får han bare kose seg med den åta som ligger her. Så følg med, folkens. Jeg er straks tilbake med masse spennende greier, så bare abonner. Tommelen opp. Derfor så sier jeg tusen takk for i dag. På en søndag. Så ses vi plutselig. Ha det bra.